Gratulerer med dagen. Vi er samlet her i idrettshallen i dag på våres nasjonale festdag for å feire grunnloven vår. Som dere sikkert vet alle sammen, så ble han skrevet på Eidsvoll i 1814. Reisetiden den gangen fra Sørøysa eller fra Nord-Norge til Eidsvoll var så lang at de representantene som var valgt ut fra Nord-Norge til å stemme, de nådde ikke fram til underskrivingen av den 17. mars. Vi nordlendinger har selvsagt markert oss kraftig i mange sammenhenger senere. Loven som de skrev på Eidsvoll den gangen, det var den mest moderne loven som var skrevet på hele kloden. Jeg er veldig stolt over at vi i Norge fortsetter å markere oss på mange områder som et foregangsland. Jeg kan nevne vi var blant de første i verden på stemmerett for kvinner. Vi har rettigheter for barn, vi har sameting, og vi har likestilling og rettigheter for homofile. Vi er heldige som bor i Norge med alle goda som vi i fellesskap har skaffet oss. Vi er kåret til verdens beste land å bo i mer enn 10 år på rad. Demokratiet og den norske modellen har gjort at vi som et lite land har klart oss i konkurransen i verden. Vi har brukt kunnskap, teknologi for å utvikle våre råvarer, om det er fisk, olje, gass, reiseliv eller andre ting. Tenk hvor heldige vi er i dag, som har fått gå i tog sammen med ungene våre og hørt på en fantastisk fin korpsmusikk. Ja, vi er veldig heldige i Sørreisa, som har så mange som bidrar i lag og foreninger, sånn at vi kan nyte mange gode øyeblikker sammen. Vi har en kjempegod dugnadsånd til fellesskapet. Et kjempefint eksempel på det er at 8. klasse arrangerer dette arrangementet i dag ved hjelp av foreldrene. Og det fine med det, det går til en klassetur som de skal på senere. Men vi har mange andre også som stiller opp. Tusen takk til alle dere som stiller opp på dugnad, sånn at vi får nyte godt av det. Kjære alle sammen, 17. mai er først og fremst en dag for å tenke på, hedre og hylle vårt fedreland, for alt er det verdt. Vi må ikke glemme den dyrebare friheten som våre formødre og forfedre har kjempet for. Hadde det ikke vært for dem, så hadde vi ikke hatt denne nasjonale festdagen. Mange mennesker rundt om i verden lever i frykt for krig, overgrep og sult. Dessverre har ikke alle en hverdag hvor de har mulighet til å gå på skole, få den maten og ikke minst rent vann som de trenger for å overleve. Derfor må vi ta våres del av ansvaret og ta vare på dem som flykter fra krig og elendighet og som trenger våres hjelp. Etter krigen har vi vært så heldige at en god forsvarsallianse har sikret våres frihet. Vi i Sørreisa vet å sette pris på forsvaret og NATO. 17. mai er våres nasjonale festdag, og er kanskje først og fremst barna sin dag. Jeg husker godt at når jeg var guttunge, at vi hadde leket ute i skøver, vi hoppet i potetsekker, vi sprang med egg på skjeie, frem og tilbake her. Så var det jo alltid likdiging hvis vi klarte å slå dem, så er klassen over oss. Det var litt stort. Jeg har vært så heldig å få vokse opp i Sørreisa med de gode tradisjonene. Er det ikke veldig bra at noen tradisjoner holder seg skikkelig bra? Jeg setter pris på 17. mai. Barn og ungdom, voksne og pensjonister, venner og familie, som er samlet her i idrettshallen i dag, setter pris på hvor godt vi har det i kommunen vår og i landet vårt. Vi har mat på bordet, vi har tak over hodet og klær på kroppen. Og vi bor i en kommune med gode kommunale tjenester. I år er det 130 år siden Sørreisa kommune ble opprettet. Den 30. mai i år
skal det være folkeavstemning om kommunereformen. Kommunestyret, et enstemmig kommunestyre, har bedt innbyggere til råds i dette spørsmålet. Det er derfor veldig viktig at alle får å stemme og gir uttrykk for sin mening i den saken. Det som er spesielt med dette avstemningen er første gang i Sørreisa at 16- og 17-åringer kan stemme. Og det er spesielt viktig at de møter opp, for det er deres fremtid vi skal stemme over. Det vi skal stemme om, det er avgjørelser som gjelder årets kommune, skal tas på Finnsnes eller her i Sørreisa. Personlig er det mitt håp at flest mulig stiller opp på stemmelokalene, og jeg har jo et ønske om at det skal bli ja som egen kommune. Hvorfor ønsker jeg det? Jo, det er fordi at vi som bor her skal sikre at vi i fremtiden skal ha en kommuneadministrasjon, skole, barnehage, legetjeneste, skole og omsorgsboliger der vi ønsker det, og der vi bestemmer det skal være. Det er det som virkelig er demokrati for Sørreisa. Men nok om det. For dette er dagen da alle er glade og faktisk gleder seg over det vi har. Likevel må vi ikke glemme å ta vare på hverandre, landet, kommunen og bygda våre. Det er bra at Norge er bedre i sport enn det folketallet skulle tilsi. Jeg må bare innrømme at når vi vinner store internasjonale mesterskap, og vi går på toppen av seiersballen, og så spiller de nasjonalsangen og flagget går til topps, da kjenner jeg får litt gåsehud. Jeg setter pris på sånne ting. Så, kjære alle sammen, hurra for 17. mai. Takk for oppmerksomheten og gratulerer med dagen.